Dagens episode av Chatball er sponset av Fotmob. Fotmob er den perfekte appen for alle fotballelskere, der du får tilgang på alt du skulle trenge, som live-oppdateringer, statistikk og de ferskeste fotballnyhetene. Følg linken i beskrivelsen for å laste ned Fotmob i dag. Yo! Velkommen til Chatball, hvor vi chatter ball. Ja, Adrian, dette er Kasper, og ikke... Nei, og jeg... Nei, og ikke Mikael? Og jeg skulle si ikke Mikael? Jeg skulle si... Ja. Nå har podcasten i gang. Jeg skulle si... Unnskyld. Dette er Mix. Jeg er ikke Mikael, tydeligvis. Det jeg skulle si var, og dette er Mikael, ikke lag det ansiktet, skulle jeg si. Og så ble de tingene blandet. Dette er en kveldsepisode som dere kanskje skjønte utifra rotet der. 30 sekunder å skjønne om vi skal inn på kvelden, eller ikke. Fakt. Uffa meg. Hvordan går det, gutter? Alt bra? Hva skjer med hånda din, Mix? Ja. Jeg tror jeg får stu ut den, altså. Eller tommeren. Vet du hva? Det er et godt spørsmål. Jeg aner ikke selv engang. Plutselig så bare merket jeg at jeg hadde dritvondt. Og så hver gang noen tar på den, så er det sånn, ikke rør. Og jeg sliter med å... Hvor mange som tar på hånda di, Amix? Er det mange som jenter som vil leie deg? Jeg så velger å ikke svare på det der. Det er upassende. Men, det er upassende å leie folk. Ingen kommenter. Vi går fortere forbi dette. Men nei, ja, jeg tror det. Jeg orker ikke å gå til legevakta heller for slo å finne... Slo du i veggen? Du ble så sur for et eller annet at du slo i veggen. Jeg pleide å gjøre det før. Det hadde vært en grunn før, men ikke nå lenger. Nå bare er jeg oppgitt hver gang. Ja, jeg har gjort det før, ja. Sånn en eller to ganger, faktisk. Hvis noen lurer på når vi spiller inn, så er det for øyeblikket 6-1 til Liverpool. Er det? Wow. Så, ingen bryr seg om den kampen. Jeg tror det ikke ender sånn, men vi får se... Blir det 2-siffer? Ja. Skal dere spørre hva som har skjedd med meg siden sist? Jeg har klippet meg, folkens, alle sammen i videoversjonen. Hva synes dere? Og helt ærlig, det er en fire fade. Helt ærlig. Takk. Jeg bare sier at jeg klippet meg også i dag, og Mix har ikke kommentert det en gang. Og første, det var sånn, har du også klippet det? Jeg har det, men ingen som bryr seg om det. Men det går fint. Men det er litt vanskelig å se det på deg, det er det som er greia. Jeg klippet meg mye mer hår enn Adrian har. Ja, men prosentvis, det er sikkert sant. Prosentvis så har jeg klippet jeg bort 80% av håret jeg hadde, og du har klippet bort 5%, liksom. Okay, før vi hopper du er fint på håret, Kasper. Ja, du er alltid, men det er du alltid fin, Kasper. Du er alltid fin. Det er derfor vi ikke kan si det. Før vi hopper i gang med fotballen, så er vi nødt til å si veldig... Ja, vi er nødt til å si tusen takk for all støtten på Molde-vloggen. Ja, det var crazy støtte. Ja, crazy støtte. Helt enorm respons på den. Vi setter helt utrolig stor pris på det. Og jeg er veldig fornøyd med den videoen. Jeg er superfornøyd. Mm. Jeg er ikke fornøyd med at dere misset flyet, men jeg er fornøyd med videoen. Skal vi forklare situasjonen? Ok. Er du klar, Mix? Er du klar for at jeg skal si det jeg skal si nå? Jeg vet hva du skal si. Det som skjedde, vi skulle fly 7:50 fra Gardermoen. Og vi avtalte kvelden før å møtes på Jernbanetorget for å ta flytoget som gikk 6:50. Korrekt. Ja, det var det vi hadde avtalt, sant? Korrekt, ja. Og når var du på Jernbanetorget? Sånn kvart over 7. Ja, kvart over 7. Men er alt min feil? Det er det jeg skal si. Men når var planen deres å møtes på Jernbanetorget? Planen var å møtes på Jernbanetorget sånn at vi rakk flytoget som gikk. Nei, klokkeslett. Hvis vi ble bare enige om å ta tog som går 6:50. Ja, som går 6:50. That's it. Ja. Mm, ja. Jeg mener at fra før så hadde dere beregnet skrekkelig dårlig tid. Det er facts. Jeg mener at det er i seg selv å være sånn, vi må rekke det, ellers rekker vi ikke flyet. Fra før er på en måte er crazy. Ja. Om vi hadde kommet så, om alt hadde gått som planlagt, så hadde vi vært der... Halvtime før avgang. Hvis alt hadde gått som planlagt, hadde vi kommet opp rulletrappa en time før flyet skulle gå. Det er jo mer enn nok tid. Det var ikke som skjedde. Nei. Fordi Mix ikke var der. Men det gjorde du greit for meg. Vet du hva det verste er? Han var ikke stresset engang når vi kom fram. Når jeg møtte han var ikke stresset. Men hva poenget han sa, var stresset? Hvorfor ikke? Hva kommer ut? Det kommer ingenting positivt. Du sa ingenting, du sa ikke til meg vi har sånn en time på rekke fly og sånt. Skal jeg si deg noe, Mix? Ja.
Du er 24 år gammel, så du kunne jo visst selv at vi hadde dårlig tid. Jeg skal være helt ærlig, jeg trodde flyet gikk sånn 10 over 9. Ja, og det er sykt. Når dere skulle være i Molde, jeg skulle kjøre, ikke sant? Så dere var jo sånn her, og vi kommer til å være i Molde 10 over 9. Helst kom det ut ganske tidlig, så vi slipper å være alene i Molde hele dagen. Ja. Så jeg skulle egentlig dra veldig mye tidligere. Jeg hadde booket at jeg skulle kjøre 9 fra Trondheim. Og så ble jeg jo ringt, først klokka 7, for det var en dokument som ikke funket. Så klokka 8 var sånn, hei. Og da tenkte jeg sånn, nå har jeg fortsatt ikke fått til det der bildet jeg sendte. Hva er det som er greia nå? Og da var det sånn, vi mistet flyet vårt. Og da var det sånn, ok, da drar jeg 12. Da har jeg kjempegod tid. Da du kom jo lenge før oss. Da har jeg null stress. Jeg kom lenge før dere også. Ja, men la oss ikke spoile noe mer om hva som skjer i videoen der, i tilfelle noen som hører på ikke har sett. Hvis du ikke har sett avslutningsvis om flyet, det var ikke min feil. Hvis du ikke har sett Molde-videoen, gå og sjekk den ut nå. Bro, jeg kan ikke gå leie rundt en grown-ass man. Du kan ikke si det. Ok, vi lar den ligge. Det er ikke en grown-ass man, det er mix. Okay? Det er viktig å vite man jobber hey! Med. Hey! Okay, neste gang så skal jeg lage en timetabell til Mikael, sånn at han vet når det trenger. Vet du hva? Det hadde hjulpet, tror jeg. Eller så kan du lage den selv. Ok, før vi hopper i gang med episoden, veldig gjerne like den, abonner på kanalen hvis du er på YouTube. Og hvis du er på Nell-plattform, veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger. Og i dag får du ikke sidemix. Hvor mange stjerner skal de gi, Kasper? Hey! 4,5, for jeg har 5. Ja, 5 stjerner. Gi 5 stjerner. Tusen takk. Jeg mistet privilegiet. Fordi du mistet flyet. Ja, privilegiet og flyet på hånd i hånd. Ja. Ene tingen jeg hadde, faen ass. Du får time out, du får tilbake du får neste episode, så kan du få den igjen. Så kan du få den igjen. Faen ass. Vi har Champions League å prate om i dag. Det var litt sånn som prat når 8-delsfinalene ble trukket, så var det sånn, Champions League er dead, det er dårlig 8-delsfinale. Men det gjør jo at når alle favorittene vinner, på en måte, så blir det jo en banger 8-delsfinale, fordi lagene vi har fått inn i 8-delsfinalene nå, det gjør at det er en veldig bra gruppe. Ja, sorry, de lagene vi har fått inn i kvartfinalen, det gjør at det er en veldig bra gruppe med lag. Og hovedkampen her var jo Atletico Madrid. Ja, også bare på det, nå begynte jeg å se sin alle favorittene videre, så vil jeg se nå folk er sånn her, ingen underdogs, hva skjedde med Champions League jeg elsker? Jeg er sånn, du kan ikke, enten må du klage over at det, ikke, at det er dårlig lag som er med Champions League, eller så må du klage over at det ikke er underdogs. Du kan ikke Få begge. Du kan ikke bitche uansett. Du kan ikke både ha en kake og spise den. Det går ikke. Nei, du kan ikke både ha en kake og spise den. Du kan ikke ha en pose og sekk. Det funker ikke. Nei, du kan ikke... Jeg har ikke noen flere. Atletico Madrid mot Inter for en kamp det her var. Det var 1-0 til Inter etter første oppgjør. Og så blir det 2-1 ved full tid til Atletico her, som gjør at det blir straffekonk. Og denne kampen, så var det vel ingen tvil om at det var, i hvert fall etter Inter skårte det første målet, så var det ingen tvil om at Inter hadde ikke noe behov for å spille noe mer, på en måte. De la seg betydelig bakpå. Men de hadde fortsatt sjanse til å drepe kampen. De hadde vel en sjanse med Barella, de hadde en sjanse med Thuram, de hadde vel et par sjanse til å drepe kampen, men de var ikke effektive, og når du ikke er effektiv, i hvert fall mot et Diego Simeone-lag på Wanda Metropolitano, så kommer du til å bli straffet. Og det ble de. Mm. Det er en av de få gangene jeg har sett Atletico Madrid måtte angripe på hjemmebane. Det er veldig mye mer sånn. Altså, Atletico Madrid pleier å spille sånn som Inter Milan gjorde. Bare at de får det til, som jeg mener. Jeg er vant til å se Atletico Madrid bare være det mest irriterende lag å møte noen gang. Og det var det ikke. De er alltid litt irriterende å møte. Men de var veldig gode. Jeg synes de fikk det bra. De har fått mye kritikk i år. For at de ikke spiller like bra, at forsvaret deres ikke er like bra, at angrepet deres ikke, bortsett fra Griezmann og Morata, ikke er det helt store, men de vinner når de trenger. Og jeg synes Simeone traff på byttene sine veldig bra. Jeg synes alle byttene i denne kampen, det var noen andre som poengterte det for meg, så jeg tar ikke kredit for det, men alle byttene var det riktige bytte gjennom hele kampen. Det var ingen bytter som var feil. Var det på begge lag, eller bare Simeone? Riktig å sette inn på? Det er akkurat det. Straffer, ja, Alexis Sanchez ble også byttet inn og bomma på straffe, men okay, da, kanskje ikke, men det var veldig bra game management fra begge sider i kampen. Men kan vi også snakke om Inter Milan sin benk er så skrekkelig, det er så dårlig, og det er det som straffer det mest her. Om de hadde hatt 10% bedre spillere, så hadde de vunnet. Jeg vet ikke om det er så dårlig, den er bare litt gammel.
jeg synes at det er ofte kamper, det går i hånd i hånd. Det jeg vet ikke om det gjør, for det er vel mange kamper jeg føler jeg setter inn til Milan, hvor jeg synes at de har funnet løsningen til målet deres fra benken. Altså forrige kamp også, så var det jo Toro Martinez og Thuram klarer ikke å score. Arnautovic var plutselig løsningen til det, og Alexis Sanchez har avgjort flere kamper, og det er ikke noe David Klaassen spilt dårlig i mange kamper, jeg synes ikke. Dobbelt med hair transplant på David Klaassen forresten. Uff, snakk om! Herregud, kan vi snakke om det? Det er facts. Det er ikke helt Rob Holding. Rob Holding har goaten perfekt. Av hair transplant. Han er perfekt. Ja, ingen slår den, men David Klaassen er helt der oppe, altså. Men hvis i sånn remontada, hvis Rob Holding er André Pirlo, ikke sant? Så er David Klaassen på en måte Alexis Sanchez etter United. Det har vært en tydelig oppsving etterpå. Den metaforen der ble litt for utydelig for meg. Den ble litt for utydelig. Enig. Jeg håpet at det skulle komme på en bedre enn, men jeg gjorde ikke. Nei, men jeg synes ikke at kvaliteten er så stor, men det er på en måte et drop-off i energi og løpevilje. Og det er viktig for det interlandelaget her. Men jeg synes han der, han var Bissak, han stopper han inn på. Han er solid. Han synes jeg så skikkelig god ut. Han har vært solid også. Veldig godt. Jan Auriel Bissek. Bissek har så god ut. Men viktig, men også Memphis Depay avgjorde for Atletico Madrid. Veldig likt mål som han hadde. Jeg føler det var veldig likt mål som han hadde mot Real Madrid nå også, og gjorde det hele på slutten. Vet dere hvor Inter hentet han fra? Vet dere det? Hvem? Han der er Bissek. Vet dere det? Det er ikke en sånn andre drivlag eller sånt. De hentet han fra Aarhus i Danmark. Nei, det er ikke det. Seriøst? Ja, faktisk. Det er crazy. Ja, sorry. Det var ikke det var... Så han kom fra Düsseldorf eller sånt? Ja, nei. Han er tysk, men han kom fra Aarhus i Danmark. Ok, Kasper, sorry. Nei, jeg var ganske ferdig. Ok, Eddie Marco skårer målet for Inter. For en karriere, han er bisseklart. Ja. Virkelig, virkelig gå på fotmål og se på karrieren hans. Kan jeg lese om klubben han spiller for? Ok. Köln til Holstein Kiel, til Råda Kegdada, til Victoria Digimares, til Aarhus, til Inter. Ja, det er en syk karrierevei. Det er det. Hvis det var noe tyske, og da Köln. Ja. Oransje. Di Marco. Holstein Kiel også. Di Marco. Homegrown talent, scoremålet for Inter, det er alltid fint å se, jeg er veldig, veldig glad i han, men målet som gjorde det til 1-1 kommer jo rett etter en ganske klønet involvering fra Benjamin Pavard. Det var ikke klasse fra han der, og så scorer Griezmann, han utnytter det liksom. Ja. Jeg trodde Kasper skulle si noe, men han trakk husten for å huste. Jeg måtte det. Your guy mix, Memphis Depay kommer inn. Han var så god når han kom inn. Han var så god. Kan vi si your guy om noen spillere mixrepper? For sånn, det er sånn fem på den på banen her. Men Memphis er en av de høyeste, altså. Det er helt riktig. Han er sånn topp fem favorittspillere noensinne. Og når han kom inn, han var... At han skulle ha skårt 2 mål, i hvert fall i løpet av 90. Det er helt sykt hvor mye impact han hadde for en spiller. Det er bare siden han har vært skadepreget, og det er litt vanskelig å gjøre plass for han, spesielt når han ikke er så god defensiv. Når han spiller og er med offensivt, så er han kremspiller. Virkelig. Fløte spiller. Kan vi snakke om det sykt cringe han gjorde etter kampen? Ja, hva var det igjen? Hva var det han gjorde? Han etta Kanye. På grunn av at han har laget sang med Inter Milan-fansen, ikke sant? Hvor sant, de er med å rope. Så var han sånn, si Kanye, du burde ikke brukt Atletico Madrid. Du valgte feil lag. Jeg synes vi bør hoppe i studio sammen og lage en ny en med våre fans. Jeg var sånn, slutt, cringe, fader. Det var litt cringe, men jeg så noen tweete screenshot av det med Depay sin podcast når han legger opp. Det blir bra hvis han får med seg noen andre bra der. Han har potensial til en banger podcast. Det kunne ha vært med Quincy Promise, men Quincy Promise. Og så hadde jo Atletico Madrid muligheten til å avgjøre det her i ordinær tid, men en helt sinnssyk miss fra Riquelme. Som gjorde at Diego Simeone begynte å kysse bakken liksom. Han la seg bare litt pladask ned. Han var så lei seg Men det går til straffer, og
er det de to beste straffene til å åpne en straffekonk ever, Kalanoglu sin og Depay sin. Fantastiske 10 av 10 straffer begge to. Og så var det to bommer rett etter det da, så det var tilbake til normalen. Jep. Ja, fra to av de beste til de dårligste. Det var det. Ja, de var elendig. De var elendig. Og så bomma jo noe med sånne harde straffer som går opp. I hvert fall sånne som Depay som går i krysset eller sånn, eller går i tvella eller sånne straffer som går i krysset. Og jeg var sånn her, fair, greit. Ja. Ballsy. Unsavable. Og så bommer David Klaassen på tross av hårtransplantasjonen. Og så Kasper, your guy, dette er en av dine... Dette er en av dine du repper, Lautaro Martinez, med en elendig siste straffe. Rett og slett helt... Og low-key, litt stinky match. Litt stinky match, jeg er helt enig. Ja. Nei, Det var veldig gøy at han snudde seg bare, på det straffefeltet. Jeg merker med en gang. Men så har du sett den videoen hvor banen veger seg? Nei. Nei. Jeg kan retweete den på Twitter, så kan dere følge meg. For, men jeg vet ikke hva som skjedde. Der burde du si Kasper, du skal lære deg litt å plugge deg selv. Der burde du si hva appen din er, i det du sier det. K-Vestli, at K-Vestli på Twitter. Ja, det blir sensurert. Neida, jeg tuller det. Men hva skal du si? Men det er jo en håpløs straffe, og han slipper ikke unna ryktet om at han er ikke klørt, at han skuffer i store anledningene. Han har vært dårlig for Argentina også en del ganger når han må prestere. 100% av hans bra kamper har jo egentlig blitt spilt i Serie A eller den italienske cupen. Han har jo aldri spilt en bra kamp i Champions League eller for landslaget. Han har spilt gode kamper i Champions League. Ok, si et eksempel, la oss si igjen. Du er flink til å huske sånt. Ikke så memorable, kanskje, men jeg er god. Takk. Ikke bare stinkers, det er ikke det jeg sier, altså. Men han forsvinner veldig ofte utenfor serien. Ja. Enkelt og greit. Ja, det er helt riktig. Men når han er god, men det er han ikke her, og nå får han ikke mulighet til å være god senere heller. Nei. Men han får vinne ligaen, da. Så den som ler sist. Ler best. Det var ikke han. Og bare før vi legger fra oss den kampen her, så vil jeg bare nevne en ting jeg ikke visste før denne uka. Nei, det må vi også nevne. Det var ikke det jeg tenkte på, men det var godt du minnte meg på. Det jeg skulle si er, Diego Simeone har aldri tapt en Champions League hjemmekamp med Atletico Madrid som manager, altså. Det er ganske sykt. Det er sykt. Det er ganske sykt. Han har vært der i 10, har han vært der i 10 år nå? 10 nå har det blitt 10 år, har det ikke? Ja, jo, dette er en 10 sesong. Han kom i sånn 20... Ja, han kom noe lenger. Jeg tipper dette er 10 år. Nei! Nei, han var jo i 2014-finalen, var han ikke? Jo, ok da. Whatever, samme hvor lenge 11-12. Det er utrolig imponerende, i hvert fall. Men, takk Mix for at du minnte meg på. Det morsomste som skjedde i den kampen her, det skjedde mellom Marcus Thuram og Stefan Savic, og som førte til en fantastisk diskusjon mellom Simen Stamstø-Møller og Espen Ween, er det det han heter? Vet dere det? Er det riktig? Sikkert. TV2-kommentatoren, nemlig når Marcus Thuram stakk hånda bak seg og kløyp Stefan Savic, enten i pungen eller i penis eller i begge deler. Det er uklart for meg hva han hadde en håndfull av. Han tok i hvert fall et godt grep, det er ikke noe tvil om. Det var mye å ta i hvert fall, la oss si det. Ja. Og dette førte til en nøye diskusjon blant kommentatorene. Som er crazy. Hva er akseptabel mengde balleklyping før VAR skal gripe inn? No pun intended. Jeg synes at dommeren hadde baller som sto på det han tenkte, og liksom ikke ville at videodømmingen skulle involvere seg. Men jeg synes også at det blir litt sånn at man kuker rundt, og at det ikke blir seriøst nok, at det blir litt kødd når liksom VAR ikke griper inn i den type situasjoner, men kanskje jeg er en dickhead som overtenker der allerede nå. Ja, du tester virkelig grensene der på hva som er lov og ikke lov på en bane. Men jeg vet ikke, hva er en veiviser han mener at du skal gjøre på en måte? Følge rådene. Jeg hadde ikke noe å komme med. Vet du hva? Dere var dritgode, faktisk. Vi var skrukkelig bra. Men jeg synes de to er den mest køddete kommentatorduoen i flere La Liga-kamper. Men jeg tror det er Simen, fordi Simen er sånn med han presten nå. Hva er det han presten heter igjen? Espen? Nei.
Osnes. Endre Olav. Han er veldig køddet med han også. Det er noe med Simen som drar frem herringen med det mye her. Jeg liker Simen. Ja, virkelig, virkelig. Men jeg synes han har en annen stemme. Han har sånn, når han snakker i studio, så både kan han snakke sånn her. Og så er vi på banen, og er sånn her. Men jeg liker han ikke vel. Ja, men han her, han er øverst på lista over folk som har en annen hårfrisyr enn hvordan de er som person. Liksom han har hårfrisyren til en kødd, liksom. Og så er han en hyggelig fyr. Har jeg mest hårfrisyren til en kødd av oss? Jeg har jo det. Du mangler midtskille. Jeg har ikke midtskille, da. Men det er ikke han heller. Nei, vet dere hva, gutta? I think we tainted that segment. Nå er det ikke flere underbukshumor fra meg. Er vi ferdige med den kampen der? Eller, for å avslutte, jeg synes VAR burde utvise Markus Thuram i den situasjonen. Det endte jo opp med at de lo av det begge to, altså sa vi til Thuram. Ja, dra han ut av banen. Men jeg synes man burde bli utvist for å klippe noen i balla, personlig. Ja. Jeg som har spilt håndball i mange år og blitt kløpet mye i balla, liker det. Jeg synes det er fotball trenger mer av det. Over til what? La oss gå videre. Over til Arsenal. Vi lar den henge der. Nei, vi lar den henge der. What? Over til Arsenal. Nå kan vi gå videre. Over til Arsenal mot Porto. Arsenal vinner 1-0 etter ordinær tid og tar seieren på straffespark de også. Men jeg har på en måte ikke all verdens å si om den kampen her. Jeg føler at historien her er først og fremst at Porto forsvarer seg bra på en måte, og så Arsenal klarer å vinne likevel. Jeg synes ikke at Arsenal går videre på sine egne meritter. Det er ikke sånn at jeg er superimponert over dette resultatet fra Arsenal sin side. Okay. Nei, jeg er enig. Men var Arsenal dårlig, eller spilte Porto Arsenal dårlig? Det tror jeg. Det er bra. Jeg synes Porto var utrolig gode defensivt. Det må vi ærlig si. De hadde jo... Jeg synes han, hva heter han, Francesco Conchao, han satt opp laget sitt Sergio. Så bra. Ja, Sergio, mener jeg. I hvert fall med tanke på, eller hvor smart det var å få kantene til Arsenal såpass dypt ned på deres banealder, så hadde de utrolig mye rom å spille på. Det var jo dritsmart. Og Ødegaard og Havertz hadde så mye rom å dekke. Det var jo utrolig vanskelig for dem å få til det pressspillet sitt. Jeg synes han gjorde en kjempejobb. Og, selv om Porto er et ganske dickhead lag, så gjorde de en god jobb. Ja, men for en kamp med Martin Ødegaard, han var banens beste spiller. Virkelig. By far i en veldig, veldig viktig Champions League-kamp for Arsenal, hvor han er kaptein. Og som vi nå har poengtert, en kamp hvor det er vanskelig å være god for en spiller som han også. Det var ikke sånn at han fikk det var ikke sånn at de spilte han god, liksom. Han spilte seg selv god. Nei. Han var fenomenal. Han var det. Helt enig. En annen som var fenomenal. Det er en ting, er å være så god og kreativ og klare å gjøre så mange ting. Men han, vi har snakket om det mange ganger. Vi snakket om det selv når vi var på landskamp. Han slutter ikke å løpe. Han har jo 14 lunger. Det er crazy. 14 lunger? Løper han mest den kampen der? Stakkars alene. De spiller på mye tull sikkert der hjemme. Men... Nei, det er sykt. Han løper sikkert mest hver eneste kamp. Sånn 14-15 kilometer. Det er crazy hvor mye press han gjør. Eller hvor mye han presser. Jeg tror ikke han løper 15 kilometer hver kamp. Det tror jeg ikke. Det er over 13. Det er jeg 100% sikker på. Jeg er ren gitting. Men nei, det er sykt hvor god han har blitt. Det her er... Det er over 15. Det er jeg 100% sikker på. Ren gitting. Ja. Det er mix 1-1 det der, altså. Ja, 1-1. Men nei, det er beste versjonen av Ødegaard vi har sett noensinne. Det er... Det han gjør med ballen. Og han har vært så flink i alle faser. Og det spillet hans i forkant før Trossard sin scoring er jo krem. Virkelig. En annen spiller. Kjør på du, Kasper. Nei, jeg skulle si noe helt annet. Jeg kan si det. Okay, ikke dårlig. En annen spiller som var veldig imponerende er Pepe, 41 år gammel, slo sin egen rekord som tidens eldste utespiller i en Champions League utslagsrunde kamp. Helt sykt å spille på det nivået der når man er så gammel. Breda Hangeland poengterte det når han sto pitch side der. Han er 1,5 år yngre enn meg, sa han. Og jeg kan ikke være i nærheten av å se for meg at Breda Hangeland for 1,5 år siden hadde klart å gjøre det Pepe gjorde i den matchen her. Så med all respekt til Brede, en av mine all-time favorittspillere, men bare for å illustrere litt. Pepe er vel ikke så langt unna Mikel Arteta i alder heller. De er ganske nærme. De er like gamle, er de ikke? Ja, de er Arteta er 41, kanskje? Og han er 41?
Jeg tror kanskje at Arteta er et kull eldre, liksom. Men det er sjukt. Og Pepe, så dere det bildet hvor det var to bilder som var satt sammen. Det ene var at Thierry Henry som skårte mot Pepe for 20 år siden, og så var det Leandro Trossard som skårte mot Pepe nå. Det var ganske morsomt å se, på en måte. Det er et sjukt overlapp. Så dere bildet av Martin Ødegaard som trente med Pepe når Martin Ødegaard var 16 år, Pepe var 32. Og da begynte det med det var sånn, vi må snart kvitte oss med han fyren her, han må bli gammel. Men hvis han var dobbelt så gammel som han da, så burde jo egentlig Pepe være 50 nå. Jeg orker ikke sånn mattehumor. Men hvis han er dobbelt så gammel, ok. Apropos Leandro Trossard, ligner veldig på dommeren. Haha, ganske morsomt. De ligner ganske mye. Det er gøy. De ligner ganske mye. Det er gøy, faktisk. Det er morsomt. Det er det. Og så var det, endte de i en straffekonk her, selvsagt. Og jeg vet ikke om jeg kan reglene ordentlig her, ass. Fordi jeg synes at på den siste straffen, altså den Raja reddet, så... For meg så ser det ut som den bakerste foten hans akkurat er av gresset, men er i luftlinje med mållinja. At den er sånn litt over bakken. Så vet dere det? Og jeg trodde bakken måtte være nær linja, og ikke bare være i luftlinje. Det kan enten være nær, da. Du må stå på streken. Sånn, ja. Stå på streken. Jeg vet ikke heller hvordan det er, men det er akkurat samme som Oblak gjorde det samme i Madrid-kampen også. Og jeg vet ikke de, som sagt, jeg vet ikke de reglene heller. Men, nei, og de endret jo nettopp på litt sånne regler på straffer, så kanskje jeg har misforstått. Men jeg synes det er veldig smart det de toppkeeperne gjør nå, å ta et steg bak linja, sånn at du kan hive deg mer fremover og fortsatt være innenfor reglene. Men jeg synes akkurat på den tiraja, så trodde jeg med en gang at han gikk for tidlig. Så jeg var litt sånn, hva skjedde nå? Men den ble stående. Så who knows? Det kan jo hende også at jeg bare pausa feilen. Jeg prøvde å pause på Viaplay, liksom. Nei, på TV2 Play. Og ikke klarte helt å se akkurat når straffen ble tatt og sånt. Så who knows? Men jeg bare beit meg veldig merke det når det skjedde. Helt enig. Men jeg er ikke noen sånn... Som sagt, vi vet ikke om hva reglene er på det. Så er det vanskelig å gi kritikk for det også. Det er jo bare smart. Mm. Men jeg synes det er veldig rart hvis det gir jo null mening at så lenge foten er i luftlinje med linja, det går jo ikke, det er umulig å dømme. Liksom, da har du kastet da, på en måte. Hvis du, jeg mener jo at hvis du satser så mye at begge føttene er av bakken, ja. Ikke sant? I det ballen blir skutt, har du gjort ditt move, da spilleren kan sette den andre hjørnet. Ja da, det er sant. Men jeg tror den andre foten var i bakken, altså den som var foran linja. Men la oss la det ligge, vi vet ikke. Ja, Arsenal i hvert fall videre her, men hvordan de spiller gjør ikke at jeg tror de er en reell utfordrer. Kan jeg gi Arteta skryt? Arsenal har byttet mye sånn straffeskyttere i løpet av året. Og nå, sånn der, nå gir du ut sånn pittestraff til Havertz og et par sånne ting i løpet av sesongen. Men jeg tenkte på det med en gang, de første fire som tok straffer for Arsenal var sånn, har ikke alle her tatt straffer i løpet av sesongen? Og da plutselig er det kjempefordel. Og det står en straffekonk, og det er folk som har skutt straffet flere ganger i kamp. Ja, det er et godt poeng. Tror dere at Arteta gjorde narr av moren til Konei Shao? Nei, det er jo alltid noe bullshit som kommer opp. Jeg tipper han sa noe, og så overdriver han noe veldig. Ja. Tydeligvis så er det her en greie om at hver gang de taper, så er det alltid sånn der du gjorde narr av moren min, eller Mosane sin trener har gjort narr av moren. Altså. Men jeg tror han bare finner på det, men jeg tror både at en liten ting har vel sagt, også overspiller han på det. Jeg føler jo at to madre pota, eller hva det er liksom den vanligste spanske slemme tingen å si. Så det kan jo hende at det bare tolkes feil. Apropos spanske, Barcelona slår Napoli 3-1. Kan jeg si noe annet først? Før vi begynner på ny kamp. Okay. Fordi vi spiller det her samtidig. Ja, men jeg sa i stedet, Det var to, jeg prøvde å gå videre to ganger, og så hadde du noe å si. Men det er greit, det er selvsagt helt fint. Det er på overtid, så ting kan skje, men Leverkusen ligger under i Europa League. Akkurat nå. Første etappe? Ja. 3-0 til Klubb Brygge, overtid der. Men dette er jo ikke så spennende for lytterne, siden de vet hva det er. Ok, da. Da kan vi snakke om når kampen er ferdig. Ja, helt enig. Barcelona mot Napoli, 3-1 til Barcelona. Ikke all verden som sier om denne kampen her, eller? Bortsett fra at midtbanen til Barcelona på papiret så helt grufull ut. To klubber som ikke er like gode som de var i forrige sesong. Godt oppsummert, Kasper. Takk, tusen takk.
Men, Kubarsi hadde Osimhen i lomma. Kubarsi er veldig imponerende. Kubarsi ser som en spiller, altså. Virkelig, virkelig. Stor fan av han. Han, ja. Det er på det, ikke for å drysse ned hva Jamal driver med, på ingen som helst måte. Det er ikke det jeg prøver på. Men hvor ofte man ser en ung ving virke lovende for å bare tørre å gjøre det og ha masse fart og masse, være eksplosiv og kunne gjøre masse sånne ting, mot når man ser en stopper virke ut som et ferdig produkt, det er 3 år senere utviklingen altså, for en stopper enn det er for en ving. Ja. Og at de er like gamle, eller at han er 2-3 måneder eldre enn Jamal, er crazy for meg. Det er helt sinnssykt. Ja. Han, de er født i 2007! Det er ganske sykt. De hadde gått i første klasse på videregående hvis de var norske. Ja. Sykt. Det er faktisk insane. Det er 8 år siden vi gikk i første klasse på videregående. Og vær sånn, ikke si sånt. Ikke si sånt. Tenk på det. Fy faen. Men det er sikkert noen som hører på, som tenker ikke. Okay. Jeg tipper 2007 er et av de kullene vi har flest lyttere i, tipper jeg. Liksom, det er blant topp 5 kull når det kommer til antall lyttere. Og hva er det dere driver med? Dere hører på chatteball. Tror du Kubarsi og Jamal hører på chatteball? Det hadde de gjort hvis de var norske. De hører på Xavi-ball. Så hadde de vunnet gullballen allerede. Da hadde det vært bedre. Har vi noe mer å si om denne kampen konkret, eller skal vi avslutte Champions League-greia med Dortmund-PSV? Det er ikke så mye mer å si om Barcelona. Nei, Dortmund... Ja. Ja, ok. Ja. Nei, jeg skulle begynne å snakke om Dortmund-PSV. Ok, ok, fint. Dortmund vinner 2-0, så det blir 3-1 sammenlagt. Jadon Sancho skårer mål, og veldig stor distanse i antall minutter mellom målene i den kampen her. Første mål etter 3 minutter, andre mål etter 90+5. Det er sant. Det er en hel kamp, eller? Mm. Basically. Basically. Hva mistet du, Kasper? Jeg mistet noe, men jeg skal ikke plukke det opp. Jeg skal plukke opp. Ja. Ok, men du skulle jo si noe. Jeg skulle si noe. Var Sancho god, eller skårte han et mål? Det var ikke hovedkampen min, så jeg er ikke helt sikker. Jeg så på denne kamp nummer to. Jeg synes han spilte en grei kamp, men han skårte et mål som keeperen burde redda. Ja, kunne redda. Og så har jeg sett folk gjøre et poeng ut av at Jadon Sancho bare postet på Instagram etter at han har hatt en god kamp, så han har postet 3 Instagram-innlegg siden han kom til Dortmund. Nei, jeg hadde gjort det samme. Jeg føler det. Det er fair, det. Ja. Men jeg håper han gjør det kjempebra i Dortmund, og håper Jant kan selge for masse penger. Ja. Men i hvert fall Dortmund videre her, og det betyr at lagene som er videre i Champions League er, jeg begynte på den setningen før jeg hadde det klart foran meg, lagene er Manchester City, Real Madrid, PSG, Bayern München, Barcelona, Arsenal, Dortmund og Atletico Madrid. Har dere en drømmetrekning? Et oppgjør drar skikkelig lyst til å se. Loki, Arsenal, City. Nei, jeg har ikke lyst til å se det. Jeg har sett det nok. Arsenal, Real Madrid. La meg ha min drømmetrekning som dere av deres. Jesus fucking Christ. Sorry, ja da, det var feil. Atletico Madrid mot Manchester City. Det hadde klasket. Jeg hadde likt den også. Jeg hadde også likt Atletico Madrid mot Bayern. Tror jeg kunne vært gøy liksom. Nei, det hadde vært omgjøret å ha dårlig angrepsspill. Ja, men facts. Men Bayern facts. Jeg tror Bayern har vel slått Atletico Madrid ganske mange ganger de siste årene. Eller finner jeg på det? Har de ikke det? Er ikke det en sånn historisk kamp hvor Atletico alltid sliter? Og så synes jeg Arsenal mot Barcelona hadde vært kult å se, for å se liksom Arteta og Xavi mot hverandre, og liksom se Arteta spille mot laget han har lyst til å være trener for og sånn. Ok, la oss kjapt spå hva trekningen blir. Det er jo bare basert på ingenting, men jeg synes også det er litt gøy. Jeg tipper at... La oss ta det på rundgang, så du sier en kamp, og så sier Mikael kamp, og så sier jeg en. Ok, la oss gjøre det på en dårlig måte. Jeg tror Arsenal møtte Dortmund. Ok, Mix, hva tror du? Jeg tror Manchester City møter Atletico Madrid. Ok, jeg tror... Nå må jeg tenke på hvilke som har blitt tatt allerede. Jeg tror Barcelona møter PSG. Ja, da møter Bayern Real Madrid. Ja, ok, det ble ikke så spennende som jeg tror. Vips oss penger.
Og med det, apropos hvis det skjer og kamper som skal skje og sånn, der tenker jeg vi går over og ser på hvilke kamper du bør se på denne helgen. Det er ikke all verdens med kamper denne helgen, så vi har måttet grave etter gull for å finne de beste greiene her. Eller sølv. Og Kasper, ja, samtidig. Kasper går sist. Mikael, du først. Hvilke kamper er det du ser frem til denne helgen? Dette segmentet er sponset av fotball. Dette segmentet er sponset av fotball, som jeg nevnte. Og vi starter på søndag denne gangen her. Ganske sent i helgen, eller ganske sent i uka. Og da har vi et topp oppgjør. Atletico Madrid mot FC Barcelona klokken 9 på søndag. Jeg tror det her kommer til å være en banger. Atletico Madrid og Barcelona kommer fra to sterke seire mot Napoli og Inter Milan, respectfully. Jeg tror at det her kan være et ganske bra oppgjør, spesielt med tanke på at La Liga har ikke vært så bra de siste årene. Kanskje det her kan være en mulighet for å få dem til å få mer anerkjennelse blant fansen. Og så har vi et annet oppgjør, selvfølgelig, når de spiller FA Cup kvartfinal, så må jeg velge Chelsea mot Leicester klokken 13:45 på, er det her også søndag? Det er også på søndag, selvfølgelig. Og jeg gleder meg til å se dette oppgjøret her. Jeg har trua på at Potchman kommer til å gjøre det stort i FA Cup. Jeg hater mye på dem, så please, la oss komme oss til finalen. Ja, jeg skjønner at du er gira på en Chelsea-kamp når de skal spille mot et lag på sitt eget nivå. Jeg har også en FA Cup-kamp. Efter 7 hitsmix, ikke avbryt han. Jeg har også en FA Cup-kamp klar her, og det er det gøy lenger? Vi har sagt det veldig mange ganger. Oil Classico, The Oil Firm, bla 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 bla. Manchester City mot Newcastle United 18:30 på lørdag. Det blir en god match, tror jeg. City bør klare å vinne, men kanskje de rullerer litt grann. Det kan være spennende å se duellen mellom de skandinaviske spissene. Og så har jeg også Dortmund mot Eintracht Frankfurt som kommer fra cup-skuffelse, gjorde ikke det? Var det ikke de som tappte cupen nå nettopp? Så det blir spennende å se hvordan de bouncer tilbake etter... Nei, det var jo ikke de som tappte i cupen. De tappte i forrige runde i cupen. Var det Gladbach? Ja, det var det. Ups! Ja. I hvert fall, det er en viktig kamp for Dortmund som... er nærmere femte enn tredje, liksom. Hvis de skal være med i topp fire der, så bør de prestere her. Ok, Kasper, du... Og Leipzig har et enkelt oppgjør mot Köln, som er veldig lavt nede. Godt poeng. Det er en must-get three-pointer. Ja, og hvis Frankfurt vinner, så er det bare 4 poeng bak Dortmund plutselig. Så det blir spennende. Kasper, du claimer de beste kampene denne helgen. Jeg kler meg de beste kampene, for jeg liker å gi gode anbefalinger til lytteoppstaden våre, og ikke sånn shit. La oss starte med den siste kampen på søndag, 9:15. Napoli mot Inter Milan. Kjempekamp. Regjerende mesterne mot de kommende mesterne. Det kommer til å bli kjempebra. Napoli har sett bedre ut, hvis du ikke ser på Champions League. Og Inter Milan har sett veldig god ut hvis ikke du ser på Champions League. Det tror jeg kan bli en kjempekamp. Inter Milan store favoritter, men viktig for litt av æren til Napoli en sånn her, og klare å gjøre en god kamp. Så er det jo det ultimate derbyet i FA Cupen på Old Trafford 16:30, Manchester United mot Liverpool. Det er alltid... Vi kommer aldri ikke til å anbefale den kampen. Hva er det du stenker av nå? Det stinker av den kampen her, altså. Du sa United, Chelsea-Leicester, og så sier jeg... Leicester er ved United. Det er crazy når United er over Chelsea på tabellen. Forskjellen er omtrent like stor, da. Forskjellen mellom Liverpool og United og forskjellen mellom Chelsea og Leicester. Det er en diss mot Chelsea-mix. Ja, og United heldigvis. Men ja, Kasper, det kan bli en veldig, veldig bra kamp. Man pleier jo liksom å ha de klisjeene. Form goes out the window. Noen prater om sånne kamper som det der. Jeg tror Liverpool kommer til å knuse det. Det tror jeg. Vi sa det siste også, og da ble det 0-0 mellom United og Liverpool. Men... Nei, knirkete romtid, som vi pleier å si. Det er det. En nøkkelkamp for begge sin sesong. Og der hadde vi kampene som du bør se denne helgen. Husk at du kan sjekke fotmopp, så får du liksom kamptidspunkter, du ser hvilke TV-kanaler kampene går på, og du kan få litt sånn spennende stats til å varme opp for kampen og sånn, så vi anbefaler virkelig å følge med der på fotmopp. Og apropos det, tusen takk til fotmopp for å sponse dette segmentet.
Ok, der er vi tilbake. Nå må vi prate om noe som er ganske trist, egentlig. Noen sjokkerende nyheter som kom midt på dagen på mandag, så det betyr at jeg våkna til disse nyhetene. De kom jo før jeg hadde stått opp på mandag. Men det var når Ståle Solbakken kom med landslagsuttaket, så annonserte han at Fredrik Aursnes har bestemt seg for å gi seg på landslaget. Og grunnen til at han har valgt å gi seg er at kanskje det blir litt at jeg refraserer det nå litt, at det kanskje ikke blir akkurat det Ståle sa, men det han sa var basically at det blir for mye for han, og han har lyst til å prioritere litt andre ting. Det var basically det, han sa. Ja. Og jeg synes jo det er utrolig, utrolig trist å miste vår tredje beste spiller by far i Solbakken er han. Loki, du kan til og med si han har vært bedre enn Erling og Martin i kamper også. Liksom, Fredrik Aursnes har vært utrolig god for landslaget det siste året. Men jeg må respektere, selv om jeg blir lei meg, så må jeg jo respektere det når det er den grunnen, at på en måte jeg kjenner jo på det, liksom, vi jobber også med fotball, ikke på samme måte, men vi jobber også med fotball, og jeg synes det kan være litt deilig når det er liksom... Sjukt samling å ta, men jeg skjønner hva du mener. Så, ja, men jeg kan synes det er litt deilig når det er en annen slags pause, når det er sånn treningskamp som det er da, hvor det er på en måte som kommer nå, hvor det ikke er noen kamper jeg bryr meg supert om, og liksom man får noen dager uten å måtte tenke på fotball hele tiden, og for han er det ganger 1 million, ikke sant, sånn som det er for meg. Så sånn sett får jeg litt forståelse for det perspektivet. Så så jeg at han er den spilleren i de største i topp 10 ligaer i Europa eller noe sånt, som har spilt flest kamper så langt den sesongen, med 50 kamper allerede i 23-24-sesongen. Ja. Så jeg skjønner han er sliten, liksom. Og så er det sånn, jeg snakket om det en gang tidligere, vet du, men sammenlignet med for eksempel sporter i USA, ikke sant, basketball, amerikansk fotball og sånne ting, er det på en måte halvt års sesong, halv år pause på en måte. I fotball så får du, ok, sier Aursnes da, at han er ferdig nå i midten av mai, og så har han kanskje en cupfinale han skal spille, så slutten av mai da. Og så i starten av juni så er det landslagsperiode, med noen treningskamper og sånn. Og så, okay, så slutt midten av juni da, så er han ferdig. Mm. Og så midten av juli begynner preseason, kanskje tidlig juli. Ja, man har maks en måned fri i løpet av året. 3-4 uker da, maks. Mm. Ja. Ferie, og så kanskje en uke i vinter, men da tar kanskje laget en uke i helse når du skal trene. Det er mye ja. Og det er mye fotball, og jeg skjønner det, ikke sant, jeg skjønner det, men det er også sånn veldig kjipt for nordmenn at det går utover landslaget. Ikke sant, jeg har jo en frykt over at hvis vi ikke kommer til neste EM, ikke sant? 2030, nei, ja, whatever, 20, ja, vi får til VM nå, ikke neste EM, at, eller for å ta en lettere måte, for matten blir feil, når Martin og Haaland er sånn 28-29, og ikke kommer til et nytt, ikke kommer til et mesterskap siden det, etter det, at de er sånn, hva skal jeg, er det her virkelig verdt tida mi? Ja, det kan hende. Og det er vanskelig, det er mange spillere som har gitt seg tidlig på landslaget som er gode. Paul Scholes skulle la seg nummer 28 på landslaget på, også, for jeg synes ikke det gikk riktig vei. Og ja, det er veldig mange som er sånn her, kommer vi til mesterskap, så kommer Aursnes til å ønske å bli med igjen. Mulig, kanskje han vil det, men ja. Det er og det er på en måte irriterende, det er litt irriterende det, hvis man bare kan hoppe på store anledninger, men jeg hadde tatt han imot med åpne armer, jeg må si det, hvis han fortsatt er, hvis jeg antar han fortsatt er like god da, om to år. Han har ønsket inn igjen av ny trener, og sånne ting kan selvfølgelig endre seg, og plutselig går jeg til en annen klubb hvor han ikke er like mye på, kanskje han spiller i Norge, og da passer det bedre med teamplanen, men nei, jeg har forståelse for det, men det er selvfølgelig veldig skuffende. Veldig, veldig skuffende, virkelig. Og vil du si noe, Mix, før jeg liksom lager et nytt poeng? Er du skuffa? Nei, bare, det kommer til å fortsette at spillere kommer til å sikkert tenke at det her blir for mye, at de alltid skal spille en ny kamp hver tredje dag, med høyere og høyere og høyere intensitet, og medisinske apparat må være på jobb og spreng for å passe på at alle spillerne vedlikeholdes. Altså, i lengden, det kommer ikke til å være noen fotballspillere, de kommer til å spille en halv sesong, og så er de ute med en hamstringsskade, korsbåndsskade, gud forbi, akillesen revner eller sånn. Det her kommer bare til å fortsette. Nå også endret de U17-VM til hvert eneste år, og det skal bli 48 lag. Ja, liksom. Det er ikke...
Det er ikke, fotballspillere har ikke kapasitet til å gjøre det her gang på gang på gang, og nå som de endrer et U17-VM til hvert eneste, vi kommer ikke til å ha fotballspillere i det tempoet her. Alle kommer til å være utslitt i en alder av 25. Hva er poenget? Vi alle sammen vil heller se, vi liker å se fotballkampen selvfølgelig, men vi vil heller se fotballspillere ha en lengre karriere, spille flere kamp med høyere kvalitet, i stedet for å se dem hver tredje dag, bang, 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 bang. Men det er penger, det er penger. Absolutt. Ja, det er ikke tilfeldig at det blir jo... Og problemet er at spillere også får mer lønn av flere kamper. Så sånn, det er ingen grunn... Men sånn, det er så sjukt. Jeg så en sånn video fra noen Chelsea-spillere som trente, hvor alle kommentarene var bare sånn, se på sko, du kan ikke bruke joggesko når du bruker de strekkeøvelsene her. Det er helt feil sånn underlag de ligger på. Du kan få sko... Jeg bare sånn, nei, de spiller kamper så intensivt, så ofte... Og med harde treningsøkter, det er derfor de blir skadet. Ja, det hjelper kanskje ikke å dra på seg feil sko, men det er ikke hvorfor alle spillere har hamstringskader. Det er ikke fordi det er skoene. Det er jo for en måte man løper på alt mulig sånn. En annen ting. Vi alle tenker at en fotballspiller sitt liv er det perfekte liv, eller det ser jævlig bra ut, men mange tenker ikke på alt andre rundt det å være en fotballspiller. De må alltid passe på at de spiser, alltid passe på at de får seg nok sømp, alltid passe på at de tar vare på kroppen sin, alltid passe på ditten datten, må passe på en million og en ting. Det er psykisk slitsomt. Jeg tror ikke folk forstår hvor slitsomt det er, og spesielt med all mediefokus og alle tingene. Man blir jo bare, det sprenger hjernen din og sprenger kroppen din. Du må være så tøff i hodet ditt for å kunne overleve som fotballspiller, hvertfall hvis du spiller i et av de aller, aller største lagene i største ligene. Det er såpass slitsomt at det tærer på mennesker. Vi har jo sett flere fotballspillere si sånn, jeg spiller bare fotball fordi jeg tjener bra penger. Jeg liker det egentlig ikke, og det kommer sikkert å bli mer og mer vanlig jo flere år som går. Veldig godt poeng, Mix. Hver gang en fotballspiller prøver å ha det gøy og dra ut på byen eller sånne ting, så er det bare sånn, hvordan våger han dra ut på byen? De tappte en kamp for en uke siden. Ikke sant? Og så er det bare sånn, ok, hvis jeg taper en kamp, skal jeg ikke dra ut? Greit. Okay, når vi vinner, da skal vi feire. Og så er Jack Willis full i to dager på rad, bare sånn, han er jo en fyllik, han har jo problemer. Sånn, ok, hvis jeg fester for mye, når jeg vinner, det er feil. Hvis jeg fester, hvis jeg har tapt, det er også feil. Men jeg har det perfekte livet, for jeg bor på hotell 3 netter i uka. De andre 4 er på familien min, men skadet til helvete. Og brekker beina annen hver sesong. Men jeg har det perfekte livet, for jeg tjener god penger. Altså, du er fotballspiller. 24, 7, 3, 6, 5. Jeg synes ikke synd på fotballspillere, men de... Det er mange aspekter her som jeg synes er et veldig slitsomt liv. Og der la vi den ligge, tenker jeg, og så kan vi diskutere litt rundt landslaget i stedet for. Det ble en lang Fredrik Gjersnes-prat, men det trengtes egentlig. Det er mye å si der. Det mest interessante her er jo, eller det mest interessante med landslagets perspektiv, er hvordan skal midtbanen nå figurere, fordi Ødegård, Berg, Aursnes var på en måte det sikreste leddet i laget. Det var ikke noen diskusjoner om at det skulle være de. Hvordan skal den midtbanen konfigureres nå, tenker dere? Jeg tenker Martin og Berg fortsetter på en måte, det er ikke noe tvil, men hvem er tredje mann? Problemet med å erstatte en spiller som Aursnes er at han gjør på det alt. Og er så, veldig fleksibel. Ja, er Berg god nok til å være den eneste dype defensiv midtbanespilleren på den slag? Nei, han trenger en som kan gjøre stor defensiv jobb med han. Har vi en god nok venstreving som måtte... Jeg vet ikke, Aursnes bare var så i alle områder på banen viktig for oss, og vi har ikke naturlig erstatter der. Det er vel Sander Berge eventuelt. Hvis man skal fortsette å figurere med en sånn V-formet midtbanetrer, så er det som gir mest mening å putte inn Sander som den venstre indre løperen der, liksom. Og da i tillegg, hvis man da har en litt tøffere motstander, for eksempel da, i det foregående kvalifiseringsgruppen, i en kamp man møter Spania, så kan Sander ligge litt lavere. Det får noe helt fint til, at Sander Berge da bare trekker litt lenger tilbake, og så kunne han smilt litt lenger oppe. Men så også, i en kamp mot for eksempel Kypros, så kunne Christian Thorstvedt få starta, eller Hugo Vettlesen, liksom i en kamp hvor man trenger litt mer offensivt i stedet for. Ja, enig. Eller
Moje Lunusi, som jo spilte sentralt for FCK mot City. Jeg tror ikke det en superdum tanke, altså, at han potensielt kunne gjort det. Men, men det en vanskelig situasjon i hvert fall. Og vi får jo se nå veldig snart med de treningskampene som kommer neste uke vel, eller uke etter der. Så får vi se da, hvordan den midtbanen ser ut da. Det blir spennende å se. Det jo tid for å prøve litt. Før landslagsuttaket tror dere, ikke for å dra på, tror dere Aushe sa ifra om at han ikke skulle være med? For jeg følte at du tok ut færre spillere, tror du? For du tok ut færre spillere enn det vanligvis gjør, og det var ikke en erstatter i midtbanen. Ståle sa jo på pressekonferansen at vi har pratet om dette veldig lenge, og jeg overbeviste han gjennom hele forrige sesong, hele forrige landslagssesong. Og så sa han, hvis du fortsatt ikke vil nå, så skal jeg ikke masse på det neste år, for basically det han sa. Så jeg regner med at de på en måte visste det. Men... Jo, det en samtale, men sånn, jeg synes det var rart å... vi hadde snakket allerede om Sivert Mansvæk skulle være der. Jeg har startet de siste 4-5 kampene på rad for Ajax nå. Ikke at på en måte det enormt, eller at Ajax enormt gode, men på en måte... En spiller som kunne gjort jobben Aursnes gjør da, som på deg 21 år, er jo veldig på det. Du har et poeng, Kasper, det bare 23 spillere her. Vanligvis tar du ut 24 eller 25 ja, først, og så folk som trekker. Ja, så er det selv at vi pleier å ta ut 25-26, og derfor kan Nusa bli kalt inn, bla bla bla. Og midtbanen synes jeg ser tynnere ut. Det er 8 forsvarsspillere med, og... 6 midtbanespillere? Ja, og det er inkludert på en måte noen vekselige vinger også. Ja, det er Martin, Hugo Vettelsen, Christian Torstvedt, som jeg kalte Erik Torstvedt forrige episode, jeg beklager det, Sander Berge og Patrick Berg, så det er 5 faktiske sentrale midtbanespillere da, og så kan du vurdere om Moe kan spille der også, det er ikke all verdens gjerne det, altså. Nei, det var, jeg synes midtbanen virket litt tynn. Mm. Derfor bare virket det som at han på en måte hadde gitt sin siste grunn sånn par dager før, bare sånn, nei, jeg blir ikke med. At jeg hadde prøvd å spørre han en siste gang. Det kan godt hende. Også i mitt forsvaret så fikk vi det, eller jeg fikk i hvert fall det ønsket meg. Jeg har pratet om dette veldig lenge. Jesper Daland er med her, og jeg håper virkelig at vi får se en Daland-Østegård-duo, sånn at jeg enten kan få bekreftet alle gangene jeg har sagt det, eller at jeg kan få det avkreftet, så jeg ikke trenger å håpe på at det funker lenger. Vi kan ikke få det avkreftet. Det må funke. Det er så mye som står i fall på at det funker. Virkelig. Så det blir spennende med de kampene der, men vi trenger ikke å liksom previewe de så heftig nå. Nei, ikke for å legge noe press på. Men kommer ikke til VM hvis disse kampene går dårlig. Ja, nei, det er jeg ikke enig med, men det er et veldig dårlig tegn hvis den stopperduoen ikke funker. Bournemouth mot Luton var 3-0, ender 4-3 til laget som lå under en fantastisk ny operasjon. Jeg så ikke på denne kampen siden gikk samtidig som Champions League. Så du på, Mix? Jeg så på denne kampen her, og vi må gi kred til Luton, fordi for å være et begrenset lag, så får de mye ut av spillerne sine, i hvert fall treneren. Skåret mer enn United denne sesongen, har de ikke det? Crazy stats. Og de har skåret sånn 16 kamperad, som spinnvilt. Det samme som Arsenal, det leste jeg. Men nei, Luton ganske bra, men Bournemouth, den pausepraten har vært noe different sauce, fordi de bare kommet guns blazing. Semenyo, for en spiller, Dom Solanke den første skåringen. Fy klasse. Fader, for en chip. Og så, nei, de hadde stålkontroll hele andre omgang, og vinner fortjent sammenlagt, synes jeg. Virkelig. Sier jeg også, har jeg ikke sett kampen ordentlig, nå bare jatta jeg med. Takk for oppsummeringen, Vix. Har du noe å si om den, Kasper, eller? Jeg tror ingen som hadde vunnet en kamp etter å lide under 3-0 på 20 år, så det er jo ikke... Yep. Det er crazy. Jeg var så forberedt på å slenge ut noen tweets om Luton enn det skjedde. Hva var det du sa nå, Kasper? Hva var den staten du sa? Jeg skjønte ikke. Ingen som har vunnet en kamp til å under 3-0 på 20 år. I Premier League, eller sånn generelt? I Premier League. Ok, ja, for Liverpool gjorde det i Champions League-finalen. Det er verdenshistorien. Ingen på noen som helst nivå har vunnet en kamp til å under 3-0. Nei, men du var jo litt upresist, altså jeg bare lurte på hva begrensningene var. Jeg forstod deg, Kasper. Jeg prøver ikke å gjøre meg vanskelig, jeg bare synes det var upresist formulert. PSG slo Nice i den franske cup-kvartfinalen, og Saarbrücken slår ut, altså de som slo ut Bayern München i andre cuprunde, de slår ut enda et Bundesliga-lag. Nå slår de ut Borussia Mönchengladbach. Det er helt sykt, og denne gangen også på overtid. Og det er jo bare Leverkusen som er fra Bundesliga
i semifinalen da. Der Leverkusen, Saarbrücken og to lag fra andre Bundesliga, det Kaiserslautern og Fortuna Düsseldorf. Jep. Så det jo på papiret en litt vei for Leverkusen. Jeg håper at Leverkusen og Saarbrücken møtes i finalen, det må jeg si altså. Det har vært kult. Unnskyld at jeg avbryter, enig. Men husk at jeg kom inn og sa sånne ting som hvordan det stod i Europa League, og så var sånn, det her ikke interessant for lytterne. For de vet det her jo, men vi vet jo ikke, vi har sittet og spilt podcast. Jeg sa på 3 minutter på overtid, så som Leverkusen holdt på å tape. De snudde med 2 mål på overtid og vant. Ja, det en crazy. Men det en fin segue, Kasper, for nå skal vi over til å prate om Europa-ligan, så det var derfor det, vi kunne spare det ut nå, ikke sant? Så kampene perfekt ferdig, så trengte vi ikke å prate om der, det tidligere. Hæ? Jeg har sett litt. Jeg har sett litt. Vi kan ta den første kampen, som var utrolig kjedelig, spør meg. Hvorfor har du sett det? Han så på mens han var på fotballtrening. Ja, og jeg kan jo se det på vei når jeg tar T-banen og sånt, ser på telefonen. Ja, men vi kan ta den første kampen. Som var kjedeligst, eller uten tvil kjedeligst, Liverpool, Slavia Praha, hva ble endt opp med? 6-1, 7-1, jeg aner den ikke, jeg skjønte altså etter 2-0. Den har du ikke sett. Jeg så første gang. Okay. Ja, jeg slo av etter 2-0. 6-1, så 11-2 sammenlagt, det et ganske crazy sammenlagt resultat. Den kampen jeg faktisk så på var Atalanta Sporting, den så jeg bare første gang av. Og Jokeres ga assist på starten her, og så skårte Skamaka etter et Holm innlegg. Resten så jeg ikke. Den viktigste matchen jo Molde, som taper 3-0 mot klubb Brygge her. Det jo synd for Molde. De hadde skrekkelig mye skaderfølelse som i første omgang. Litt sånn folk som halta og sånn. De gjorde bare ett bytte, men det så ikke bra ut. Synd at Molde ute, men jeg ganske sikker på at vi allerede før denne kampen var garantert minimum 15. plass på koeffisientgreiene. Jeg ganske sikker på at vi nå... Det må være så skit for Molde-fans å høre på den podcasten her. Ja, du tappte, men koeffisientplassen! Sorry. Det det viktigste. Men nå tror jeg vi kommer på 15. plass. Jeg ganske sikker på det. Ikke sitere meg, men jeg ganske sikker på at det ligger an til, eller det det blir akkurat nå, at vi får 15. Og det klasse. Da får vi 2 Champions League-plasser fra neste sesong. Det bare helt nydelig. Det helt fantastisk for norsk fotball. Så dobbelt ved oss bra. Heia Molde og Gud som sikrer. Og det blir jo fort Bodø Molde. Så? Ja, det gjør det. Siden de kom topp 2 i kveld, det blir jo det. Molde? Men det bra for... Hvem var det som kom på 4. plass? Var det Brann? Ja, hva det var da. De som kom på 4. plass, veldig, veldig bra for dem. Nei, de kom på 3. Tromsø kom på 4. Var det ikke? Jo, du har rett. Whatever. De som kom på 4. Bra. Whatever. Har det vært Aston Villa mot Ajax. Aston Villa vant 4-0 der. Watkins ut med skade i knirkete rumpetid for Aston Villa. Definitivt. Rafael Leao med et klassemål mot Slavia Praha. Spilte Christos Affair i stedet. Kan vi snakke om... Han har begynt å gjøre dette regelmessig. Hva det som skjer med den spilleren her? Synssyk spiller... 150 M's. 150 millioner for han her. Virkelig. Jeg håper Liverpool selger Luis Diaz og for de prisene de han har ryktet om og kjøper Rafael Leao. Det håper jeg. Skal jeg si det? Nei. Skal jeg droppe oss i det? Nei. Droppte du. Det kan ikke skje. Leao i Liverpool eller City eller så kan ikke skje. Det kan ikke skje. West Ham slo Freiburg, som var et veldig viktig resultat for om England får den der ekstra Champions League-plassen. Jeg så en ting på Twitter mens jeg var på vei om år. Kudo skårte et sinnssykt raid. Og før pausen, han jo muslim, før pausen så hadde han bare sentret masse passninger. Og så etter pausen så bare begynte han å drible masse, og så var det noe som... det der post-iftar dribble. Det sånn, altså, det sånn. Ja, jeg skjønner det godt. Brighton røk ut mot Roma. De tappte 4-0 i første match der, og det egentlig det. Villarreal snudde nesten mot Marseille, hvor de tappte 4-0 i første match, men det endte 3-1 til slutt, så de tappte 5-3 sammenlagt. Batman skårte. Og det det hele. Hæ? Ikke noe. Ok. Apropos Batman, det kunne vi nevnt når vi snakket om landslaget i stad, men jeg har sett første episode av den nye dokumentaren til NRK, som laget av Erik Solbakken og Morten Ram, som handler om landslaget i fjor, og liksom det mislykka EMK-offiseringen. Det ser bra ut så langt. Jeg har sett første episode. Det sånn på innsiden greier, eller det bare hva går det på? Det en dokumentar... Det sånn de prater med spillerne, hvis det det du mener. Ja. Men det er ikke skjult kamera i garderoben, det en ordentlig dokumentar, en vanlig dokumentar. Den første episoden var morsom. Erik Solbakken og Morten Ram jo en god duo, så, eller liksom, det burde bli morsomt da.
Når Mix til og med vet hvem de er, norske TV-personligheter, når han vet hvem de er, det er et godt tegn. Nei, facts. Facts. Ok, og så avslutningsvis i episoden så har jeg forberedt en liten leke, gutter. Er dere klare for det? Hva heter leken? Ja. Den heter Hvor spiller den karen her? Det er basert på et segment jeg har i mitt favoritt TV-program, som er på det bildet bak meg her, for dere som ser på videoversjonen. Inside the NBA on TNT, så er det et spill som de kaller Who He Play For. Vi er ganske betydelig inne i sesongen nå, så jeg føler at man burde ha liksom kontroll på hvor spillere som har byttet klubb er. Er dere enige i det? Man burde vite hvor forskjellige spillere spiller nå. Ja. Ja, så det jeg kommer til å gjøre er at jeg leser opp en spiller, og så har dere annen hver go på en måte på å si hvor han spiller. Men er det klubber du har hørt for, eller er det bare sånn, han spiller for Bukashi Rakadi i alle spillere, så å si alle spillere i Europa, bortsett fra et litt sånn, sånn par superstore spillere som spiller i liksom, utenfor Europa. Skjønner. Ja. Mikael, du skal få lov å begynne, så hvis du svarer feil, så får du ta Kasper, og så er det du som går først. Neste. Okay. Nemanja Matic, Mix. Hvor spiller Nemanja Matic? Han spiller i Renn. Nei, vet du Kasper? Oh. Ja, han var så misfornøyd i Rennes, han hadde gått til Lyon. Helt ja, riktig Kasper, bra jobba. Skal jeg telle poeng? Det var i fjor, ok. Du kan telle poeng, Jeg synes det var i fjor. Ja, han var der frem til i vinter. Kasper, hvor spiller Gabriel Paulista, altså den tidligere Arsenal midtstopper? Kjempebra. For han... kjempebra. Husk at det er en podcast. Jeg vet ikke hvordan spiller, så jeg sier Sevilla. Det er et godt gjett, men det er feil. Atletico Madrid, han gikk til Atletico Madrid i vinter. Ja. Så det var på en måte riktig, Kasper. Samme fargene på det laget der. Mikael, hvor spiller Leonardo Bonucci? Han spiller MLS, gjør han ikke? Spiller han? Nei, spiller han i Monza? Nei. Vet du hva han spiller? Kan han gjette flere ganger? Nei, nå er det din tur. Jeg gjettet bare en gang. Jeg trodde det var så at du fortsatte å tenke på. Han spiller for LA Galaxy? Nei. Eller gjør han kanskje? Har han byttet klubb igjen? Gjør han? Nei, er det ikke... han gjør ikke det. Det er Chiellini som er der. Sant det. Vet du hva? Han her vet jeg faktisk ikke hvor de spiller. Nei, dere får et tid til hver. Okay. Han gikk til Union Berlin. Ja. Men han dro han... derfra igjen. Ja, jeg vet han dro, for han var misfornøyd. Ja, og spørsmålet er nå, hvor han dro? Han er lagkammerat med en nordmann. Sassuolo? Nei. Var det ikke? Det er nordmenn mange steder. Du må gjette fort. Det er i Europa. Ja. Du må gjette fort. 3, 2, 1. Nei, han er i Fenerbahçe. Er han i? Stemmer. Jeg husker å ha sett det her. Kasper, hvor er det Connor Cody spiller? Det aner jeg ikke. Connor Cody? Ja, så tidligere Wolves stopper. Liverpool spiller? Ja, til Liverpool. Han er ikke nå i Wolverhampton, altså. Spoiler det. Han, Connor Cody spiller for Marseille. Nei. Er det Hull? Nei, det er Leicester. Er det han spiller? Jeg visste det var noen championship. Mikael, hvor spiller Nathan Redmond? Han spiller ikke i... Det er tyrkisk, er det ikke? Han spiller for Besiktas? Nei. Fader, var det ikke? Nathan Redmond spiller for... Southampton? Nei, han var der før. Burnley er det han spiller i. Han var i Besiktas, og så gikk han til Burnley. Det er så crazy. Jeg så på det her om dagen, hvordan glemte jeg det? Kasper, du kan ikke si etter hver eneste gang. Det her visste jeg. Du får ikke sympati lenger da. Jeg sier det uansett. Kasper, jeg så jo Burnley spille her med deg. Det er sykt. Kasper, hvor spiller Tilo Kehrer? Tilo Kehrer, han spiller i
Hold bare på å si klubber folk har spilt i. Han spilte Dortmund, gikk til PSG, og så gikk han til Monaco. Monaco er helt riktig, han er på utlån. Ja, ja, den er sterk, fra, den er sterk. Fra West Ham. Mikael, hvor spiller Emil Forsberg? Dro han til MLS? Jeg mener han dro til MLS. Spiller han for... Eller er jeg helt ute og skjer det? Han spiller for... Han gikk fra Leipzig. Spiller han for... LAFC? Nei. Nei. Leipzig, Kasper. Fortsatt, er det ikke? Nei, han gikk til New York. Nei. Red Bulls, gjorde han. Ja, fadre! Logisk å gå fra et Red Bull-lag til et annet. Han var i Leipzig denne sesongen. Ja, han dro dit i vinter. Ja. Kasper, apropos Kasper, hvor spiller Kasper Schmeichel? Den vet jeg. Nå legger du noe veldig sørt hva du sa. Kasper Schmeichel. Han spiller i Nis. Nei. Nei. Han spiller i... Du sa du visste det. Du sa nettopp visste det. Jeg vet. Du sa, ja, det her vet jeg, den er lett. Jeg vet. Men jeg vil ikke si feil klubb. Er det Anderlecht? Anderlecht, helt riktig, Mix. Ja, jeg vet. Der er det to. Mikael, hvor spiller... jeg gir deg Wout Weghorst. Fader, Wout Weghorst. Til United spiller Stjerne. Spiller han for Hoffenheim? Hoffenheim, helt riktig, Mix. Oi, der har du tatt ledelsen. Kasper? Den var så mye lettere. Nei! Det er lettest så langt. Jeg synes det er nei. Okay. Det er bare fordi du er United-fan. Ja, det er helt riktig. Tror du ikke det? Kasper, hvor spiller André Silva? André Silva spiller... Akkurat dette er den letteste så langt. I Frankfurt. Nei. What? Kasper? Real Sociedad? Real Sociedad, helt riktig. Er du seriøs? Det er den verste listen by far. For dere som bare er audiolyttere, dere må se reaksjonen til Kasper. Han forlot samtalen. Reaksjonen hans var at han forlot samtalen. Tusen takk, Kasper. Nå må jeg redigere mer, din lille jævel. Ok, Mix. Da får du muligheten til å dra ifra. Hvor spiller Jed Spence? Jed Spence, han var i Genoa. Han dro derifra. Dro han til Genoa nå? Han spiller i Genoa? Vent etter Kasper er inne igjen, så får han høre at du har helt riktig. Jed Spence spiller i Genoa. Det er helt riktig, Mix. Der er du oppe i en 5-2-ledelse. Men nå får dere en hver, og dette spørsmålet er verdt 4 poeng. Så Kasper, du kan fortsatt vinne, selv om du ligger under 5-2. Kasper, hvor spiller... Nabil Bentaleb, husker du han? Algereren som spilte på Tottenham back in the day. Han spiller i Al-Sab. Nei, han spiller i Lille. Kasper får et spørsmål til på slutten for å holde på spenningen. Mix, du får Leander den Donker. Hvor spiller han? Jeg kan. Ja, det er din tur. Sa du ikke Kasper? Nei, han får en til etterpå. Han spiller i Napoli. Helt riktig, 4 poeng til Mix. Så der er det 9-2. Men, Kasper, dette spørsmålet er nå verdt 8 poeng. Så hvis du får den riktig, så vinner du 10-9. Kasper, hvor spiller Sergio Canales? Husker du han? Dere vet hvem jeg mener. Spansk offensiv midtbanespiller. Hvor spiller han? Betis. Har spilt for Betis, helt riktig. Husk at det er en podcast, Kasper. Jeg ga meg på at André Silva, jeg tenkte jeg kom tilbake. Jeg trodde du sa det var siste runde, ellers hadde jeg ikke gjort så stort nummer ut på. Da har du uansett. Sergio Canales spiller for... Er ikke peiling. Han spiller for Getafe. Han spiller for CD Monterrey i Mexico. Ganske syk overgang.
Det er en syk overgang. Ja, den er ganske syk. Og ja, så var det gøy å spille mot Mix forresten, for det var en spørsmål for feil. Er bare sånn, det var dritvanskelig. Og hver gang spørsmålet jeg får, ja, det er kjempelett. Kan du ikke det? Kan du ikke det? Jeg vet det. André Silva var dritenkel. Jeg er ikke uenig. Den er jeg enig på, ja. Men alt annet som bullshit du sier i løpet av quizen er dritirriterende. Er Kasper den dårligste taperen av oss? Jeg tror det, altså. Jeg er ikke. Men jeg blir kun super André Silva. Og så i ettertid, for der er jeg dårlig taper. Du er den dårligste taperen av oss. Du er den dårligste taperen, Adrian. Hvordan er dette en diskusjon? Ok, nei, vet du hva, Kasper, jeg er det. Ja, det er by far. Kødder dere? Jeg liker at jeg ikke er her. Wow. Mix er den dårligste vinneren. Ja, det er ikke noe tvil om, og jeg kan ta den. Og jeg er litt dårlig begge veier. Ok, greit. Dette er helt uenig. Ok, men jeg mixer helt uenig, så er det 2-1. Få høre deg da, hva mener du? Jeg mener Kasper er den dårligste taperen, og ingen av oss er så dårlig vinner egentlig, synes jeg. Mix er dårligste vinner. Nei, jeg kan ta den. Her, det er ikke noe problem. Ja, men det gjør vi andre også, det gjør jeg. Jeg gjør ikke det. Jeg synes det er helt sykt å melde i hvert fall, at jeg er den dårligste taperen. Nei, men Mix, han er den dårligste taperen. Men vet du hva? For å motbevise dere. Ja, takk Mix. Bare for å motbevise det, jeg blir ikke sur over å bli kalt en dårlig tapper, fordi det spiller ingen rolle, det er ikke en konkurranse. Du ble skikkelig for å si, det er skikkelig sjukt å si, det er helt crazy å si. Nei, jeg blir overrasket, for det er ikke riktig. Og med det, så tenker jeg at vi sier tusen takk for i dag. Det var egentlig bra at jeg vant dette, for jeg høres som tidenes nerd. Ja, du gjør det, du gjør det. Men du sier jo heller svære, for oss fotballnerds der ute, for oss taktikos, så du må leve i begge verdener, du kan ikke bare plukke og velge. Enig. Og med det sier vi tusen takk for at du hørte på eller og har lyttet. Hørte på eller har lyttet, Mix. Eller at... og har lyttet. Du kan ikke høre på eller har lyttet, det er det samme. Det er derfor jeg ikke tar outroen. Ja, det er det jeg skal si. Der tar vi kvelden for i dag. Tusen takk for at du har sett og eller hørt på denne episoden. Og fra meg, Adrian, fra Mix og fra Kasper, den dårligste taperen her, så sier vi veldig gjerne lik videoen, abonnerer på kanalen hvis du er på YouTube og hvis du er på Nerdplattform. Veldig gjerne følg, sett på automatiske nedlastninger, og jeg sier det selv, gi 5 stjerner. Automatiske nedlastninger? Skal sette på automatiske nedlastninger? Det er crazy. Vi høres igjen. Vi høres igjen på... Er du bare til å se hele lastet, Inge? Dårlig taper, Kasper. Se nå, hvor sur du blir. Så sur du blir, hva vi korrigerer på. Nei, jeg ler jo. Og med det sagt, så kan vi bare si takk for i dag. God avslutning.